siste kampene for Sandefjord. Der sparker hjemmelaget i dypt av. Så kommer løpet. Det et strålende løp også! Det et strålende scoring! Av Stian Ringstad! Som gjør sitt første mål for Sandefjord og hjemmelaget. Kommer Akinyemi. Spiss vinkel. Avslutningen utenfor. Somler Larsen litt. Englom kriger fram ballen. Storbekk. Rofo! Nå er Remu inne og blokkerer. Så ligger han nede der. Hjørnespark for start. Åh, det en strålende heading! Damien Love til 1-1. Og det. Engblom. Nikkes inn igjen mot Rofo. Ingen offside. Og avslutningen! Og Rofo skårer i sin femte kamp på rad for Sandefjord. Og de blå er tilbake i ledelsen. Bare to minutter etter starts utligning. Og Måre som plukker opp den. En mot en mot Berger. Serverer. Rofo skal da sette sitt andre. Rofo! Her er Doimeland. Og start henger ikke sammen i øyeblikket. Så her i den første omgangen. Sandefjord får mer uttelling. Det skal de! Og det Pontus. Unnskyld, det Lars Grorud som skårer. Med høstsveis i sommerbyen Sandefjord. Her er gjort av Engblom. Slår den over Rofo. Hodet til Larsen. Gibson nikker den til Mårer. Og Mårer setter det til Mårer! Han gjør det! Pau! Mårer! Og Sandefjord med et ekte 4-1-hattrick mot start. Her i seneste laget, men Martis i Fuentes, han har fått hjemmepublikummet til å juble. 4-1 Sandefjord lever i Eliteserien. I hvert fall i noen timer til, for i morgen kveld så kan det være slutt.